Hei folkens, Rubik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi ta og prøve noe vi ikke har gjort på lenge. Vi skal ta og sjekke hvordan parkour-skillsa mine er. Hørte dere lyden? Jeg slo meg litt hardt i brystet. Uansett, vi er på en parkour-server her sånn. Den serveren her husker jeg ikke helt hva het. Går det an å trykke der og så kommer det opp? Nei, det gjør det ikke. Jeg husker ikke helt hva den het. Står det på skjermen der? Nei. Den heter Happy HG. Jeg tror det var mc.happy-hg.com kolon 25565. Jeg tror det var IP-en. Jeg tror det var IP-adressen. Har Joakim klisterhjerne? Sjekk IP-adressen og kommenter ned i beskrivelsen om det fungerte. Kanskje. Ok, så her står det. Bruk kompasset ditt i inventoryen din. Eller, jeg vet ikke hva det kan kalles på norsk. I sekken din. Eller bruk portalene inne i bygningene. Hagen. Inne i bygningene og hagen for å velge din parkourbane. Vipper får jo tilgang til flere parkourmap, men da finner du også mer info på nettsiden dem, som er happy-hg.com, så det kan denne nuben hadde rett, vet du. Uansett, vi skal ta og løpe litt rundt her og se hva det her er for noe. Inside så er det blue parkour. Ok, så vi har blå parkour inne der. Jeg vet liksom ikke hva som er enklest og vanskeligst og så videre. Der står det fancy parkour er very hard. Blue parkour er hard. Ok, så det jeg tenkte er at vi begynner på det letteste, og så ser vi hvor langt vi kommer. Alright, så skal vi se. Medium, hard, hard, skal vi se. Medium, medium, very hard, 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 hard. Very hard, medium, medium, hard, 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 medium, medium, difficult, all, ok, very easy, og easy, ok, så da må vi begynne på den, very easy, så vi se hvor vi blir tatt hen, ok, dungeon parkour, stage 1, ok, det burde da gå fint, burde det ikke det, ja? Skal vi se, veldig spent på om jeg faktisk kommer til å klare det eller ikke, eller om det kommer til å være et eller annet som gjør at jeg kommer til å feile. Det kan bli veldig interessant. Skal vi se her nå. Jeg kan egentlig bare hoppe opp sånn. Der ja, og så over her. Ned her vet du, opp der. Det var egentlig en ganske kul bane, jeg likte den da. Sånn. Jeg liker ikke når han går rett foran meg. Det gjør det litt sånn ekstra vanskelig. Der. Men jeg kan jo egentlig bare hoppe foran han. Nei! Der så ikke Joakim hva han dreier med. Er det mulig? Skulle jeg hoppe der, ja? Da må vi jo prøve på nytt. Er det mulig? Må jeg starte helt på nytt igjen? Ok, ok. Ja, men da har vi i hvert fall ikke en sånn kar foran meg. Så det her skal jo gå mye fortere nå. Skal vi se. Bam. Ok, hoppe der over dit. Sånn. Og her. Dit. Over sånn. Nå går det fort, altså. Nå går det fort, da. Sånn, over her. Og så må vi være forsiktig med den. Sånn. Der. Og bam. Dette her gikk mye flottere enn nå, da, eller enklere. Sånn. Og nå stopper jeg ikke engang. Nå bare løper jeg. I ett sett. Ok. Så det her gikk mye enklere nå. Og der var den. Ferdig. Congratulations! Ok, så da skal vi ta neste stage. Nå tok vi den. Nå er det parkour nummer to. Parkour nummer to. Ok. Vi skal opp her sånn. Tydeligvis. Dette kan bli spennende. Det kan bli sinnssykt spennende. Skal vi se. Se på det her da. Det er så fett. Skal vi se. Da er det vel bare å hoppe da. Er det vel bare å hoppe rundt. Dette er vel en sånn såkalt parkour du ikke skal stoppe på, egentlig. Ok, så den kommer der. Ok, jeg klarte det, jeg klarte det. Det gikk jo greit. Oi. Ja, det var ikke noe problem å gå forbi der, da. Jeg skjønte ikke helt hva greia med det var. Men det gikk jo fint. Sånn. Der. Det der var vel så vidt. Men vi er da i hvert fall her nå. Ja, og så skal vi opp her, ok. Da må vi være forsiktige sånn at vi ikke detter ned i her da. Og så skal vi se, hva skal vi gjøre der da.
perfekt. Jo, over her, over her, over der, over der. Sånn. Og så nedover her. Ok, så han står og holder på den, han. Nei! Å oh, nei! Å oh, nei! Å oh, nei, å oh, nei, å oh, nei! Å oh, nei, å oh, nei, å oh, nei! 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 Er det mulig? Er det mulig? What? Det der var skikkelig teit. Jeg tror jeg lagga eller noe. Jeg må ha lagga. Er det mulig? Jeg tror jeg er ganske sikker på at jeg lagga akkurat lite grann i det ene sekundet der som gjorde at jeg var nær et eller annet. Altså, jeg datt jo ikke nedi engang. Det som fikk meg til dette nedi, det var jo... Oh my god, Nuben! Det var jo at jeg brant. Så det her går ikke. Nå dør han. Herregud, vi må jo klare det her. Er det mulig? Det er jo så enkel parkour, og så klarer jeg å feile. Oh lord. Han vinker. Skal vi se. Der, vet du. Der kommer vi oss over. Sånn. Og så skjer det vel noe her. Nei, jeg droppa det. Jeg hoppa bare over det. Sånn. Siden vi trenger jo ikke ha det greiene som kommer opp der. Det var jo egentlig bare i veien. Sånn. Der, vet du. Super. Opp her. Over dit. Så skal vi opp her. Og så må vi ikke falle nedi. Veldig, veldig viktig. Og så oppi der. Er det mulig? Så bomma jeg igjen! Så bomma jeg seriøst igjen! Det her burde jo... Oh my god! Ok, konsentrer deg litt nå, Joakim. Konsentrer deg litt nå. Jeg vet at Joakim har lyst til... Jeg kjenner meg selv godt nok til å vite at jeg har lyst til å bare løpe gjennom alle parkourene og liksom bare... Hei, det her var jo enkelt. Fordi det er sånn jeg er som person. Jeg bare løper gjennom alt og bare... Hei, supert, enkelt, greit. Det her gjorde vi supergreit. Fordi de fleste parkourene gjør jeg egentlig ganske enkelt. Men tydeligvis så bomma jeg litt her. Men det kan vi fikse på nå, så nå kommer vi tilbake til det stedet igjen. Og det er her. Woo! Der, vet du. Der gikk det helt fint. Og så vi løper videre. Sånn. Ok, jeg husker ikke helt hva... Jo, her var det jeg feilet. Ok, du kan stå der, du. Sånn. Så skal jeg hoppe over hele her. Woho! Der, ok, så det var sykt enkelt. Vi kan ta og prøve space parkour. Skal vi se hvordan det er. Checkpoint, teleport, ok. Så launch to space. 1, 2, 3. Jeg må hoppe. Ok. Ok, så nå er den effekten borte. Der har jeg den effekten, ok. Så, det er litt vanskelig med parkourer på den måten her. At når du... oh my god! Når det er parkourer som har en annen type jump boost eller et eller annet, så kan det bli veldig, veldig vanskelig for folk som er vant med vanlig boost av parkour. Fordi... Det blir noe helt nytt! Det blir noe helt, helt nytt! Og vi er ikke vant med den hoppinga der, sånn. Så det blir jo spennende. Det her tror jeg at jeg kan rage mye på. Jeg tror nesten det er bedre at jeg går på en vanskeligere enn, rett og slett. Siden det her er jo helt lost. Det her er jo helt på bærtur. Det er ikke vits engang nesten, vet du. Så teit er det. Nei, vet du hva? Vi skal finne en ny enn vi. Skal vi se. Jeg har lyst til å ta fancy parkour. Fancy parkour. Ok, så der er checkpointen. Alle kan ta denne her, og denne her er very hard. Ok, så du bruker til og med sånn, ja. Skal vi se. Der. Sånn. Press it. Ok, så press it and start jumping the diamond blocks. Nei, det bommet jeg, vet du. Ok,
Men det der var kult, det der var sinnssykt kult, ok. Så det her er en parkour som jeg kan like. Fordi den her har vanlig sånn jump-greie, og så har den sånne kule ting i tillegg. Så det er helt greit. Åh! Oh my god! Checkpoint set. Jeg klarte det! Ok, tip, shift key when... Ja, ja, det er ikke noe stress. Sånn... Ok. Kom igjen, nuben. Der. Opp her. Og så er det rundt på baksiden. Ok. Sånn. Huh! Vi kom oss hit. Vi kom oss hit. Over her. Og sånn. Åh, nei! Oh lord. Oh lord. Ok, så jeg klarte å hoppe over ditt igjen, da. Neimen. Neimen. Åh. Nei! Sånn. Dit. Nei! My god! Der! Nei! Nei, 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 nei! Åh, ok. Der, ok. Så er den sett. Oh god. Dette er vanskelig. Er det mulig? Er det mulig? Åh! Nei! Åh, det her er alt vanskelig. Det her er jo sånn, åh, superløkk da, for å klare det her. Se, den rekker jo ikke frem engang. Se, den rekker jo ikke frem engang. Det er jo sykt, der klarte jeg. Åh, ok. Ok, der. Og der? Nei. Oh lord. Lord! Seriøst, folkens. Jeg synes dere kan ta og prøve den parkouren her, for den her var utrolig vanskelig. Oh my... mamma! Åh! Det er ikke så enkelt. Jeg klarer liksom ikke å få orda ut en gang. Så vanskelig er det her. Se! Oh lord. Altså, noen ganger så klarer jeg å komme helt forbi. Andre ganger, nope. Har ikke sjans. Jeg tror også checkpoint er rett der borte. Det er liksom det som også er så teit. Åh. Kom igjen, nuben. Kom igjen. Kom igjen. Nei. Åh, nå får jeg melding. Oi, nå er det noen som ringer meg. Det går ikke an. Men den får bare ringe. Skal vi se. Går det an å legge på det? Sånn. Oh my god. Vær så vennlig. Vær så vennlig. Nei. Slutt. Skal vi se. Hva er det telefonen driver med nå? Oh my god. Ok, tilbake. Jeg vet ikke helt hvor lenge vi skal ta og prøve på den her, fordi dette her er jo ren galskap. Det er ikke sunt for noen å prøve en sånn parkour som det her. Se da. Det er jo ren katastrofe. Katastrofe? Ingen fortjener å gjøre sånn her, altså. Skal vi se. Oh my god. Skal vi se. Oh my god, altså, du løper så ekstremt fort også, vet du. Det er jo liksom et av problemene. Oh lord. Oh lord! Der var jeg så nærme. Kom igjen, Joachim. Nei! Åh,
Nå var det liksom sånn, nå begynte jeg å holde på gli, faktisk. Nå begynte det å gå greit. Nei. Jeg har bare lyst til å gråte. Det må jo være verdens vanskeligste parkour. Vær så snill. La meg klare det her nå. Nei. Men i starten så sleit jeg med å komme til første del. Og nå klarer jeg nesten alltid å komme til andre del. Tredje del. Nesten fjerde del, men jeg hoppet for langt. Når det begynner også å bli et problem, da vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Sånn. Nei! Der kommer jeg jo så langt! Er det mulig å komme så langt, liksom? Hæ? Nei! Da skjønner jeg hvorfor du trenger ett minutt med speedboost, fordi parkouren i den hastigheten her tar sikkert ett minutt også. Sånn. Sånn. Nei! Er det mulig? Det er latterlig dårlig. Nei. Sånn. Over der. Nei! Sånn. Og der. Sånn. Nei. Og det er til og med lava jeg skal opp igjennom, ja. Jeg ser for meg at det blir moro. Det blir garantert moro når jeg kommer dit. Vet du hva? Klarer ikke deg innen 10 forsøk nå. 1. Så gi opp. 2. 3. Ok. Nei. 4. Skal vi se. Sånn. Nei. 5. Skal vi se. Sånn. Skal vi se. Der. Nei. 6. 7. Hold pusten, Joachim. 8. Ni. Ti. Sorry, Mac. Dette blir nok en annen parkour. Skal vi se, ok. Så nå har vi tatt Fancy, som er very, very hard. Clouds parkour. La oss prøve den da, siden jeg så det var noen som også skrev noe om den. Så, let's try it. And we'll see where it goes, ok? Så det her er Clouds parkour. Ganske spacea parkour, for å være helt ærlig. Men den virker egentlig også ganske kul. vi ser hvor vanskelig den faktisk er. Det var medium vanskelighet, så per nå så har det vært sånn ok vanskelig. Der var jeg litt sånn dum. Det er sånn helt average akkurat nå. Sånn type... Ja, litt vanskeligere enn Hive sine parkour. Jeg trodde liksom ikke... Det som er vanskelig nå er at det er uvant med vanlig hastighet. Og det er litt skummelt. Tenk hvis den superspeed parkouren min har ødelagt meg for resten av min parkour-karriere. Tenk om det er det som har skjedd. Sånn, da er vi over her. Over dit. Over dit. Sånn. Skal vi se. Jeg bare følger etter han, ja, så ser jeg om han gjør noe galt. Oi. Oi, hoppet jeg inn i han. Det er ikke så veldig kult å gjøre. Nei! Vet du hva? Jeg gir opp. Nå har jeg fått nok av parkour. Eller en siste gang til da, ok. En siste gang. Latterlig teit at jeg bomma der, ass. Skal vi se. Sånn. Sånn.
Da er vi nesten tilbake der vi var. Sånn. Ok. Perfekt. Perfekt. Sånn. Og sånn. Og der. Og så må jeg være forsiktig. Åh! Skal jeg ned der? Ser? Ja, det skal jeg. Ok. Der. Sånn. Ok. Jump up from here. What? What? Sånn. Der. Åh, ja. Og så skal jeg over dit. Opp her. Og så skal jeg ned her. Ok. Der, ja. Nå tror jeg at jeg har kommet et godt stykke, da. Nå må jeg ha kommet et veldig godt stykke. Det var så vidt jeg kom opp på den. Der. Sånn. Nei! Åh, der kom jeg jo så sinnssykt langt. Jeg var søren meg der, ja. Og der er mål. Oh my god. Rage quit. Vet du hva? Det var verdens vanskeligste parkour. Det er jeg nesten bombesikker på. Uansett, hvis du har en utfordring til meg som jeg kan gjøre i Minecraft, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Så stay awesome, for det er du. Ha det bra. Thank you.